Klokka, ja. Den er jeg egentlig ikke noe særlig glad i. Her er soverommet, og her er det ikke veldig ryddig. Her bor jeg i kjelleren, rett og slett. Må jo sørge for at man ikke går tom. Småling der i gamle dager. Her er da en fellesgang, og så bor jeg i en litt mindre leilighet. Kommer man rett inn på kjøkkenet. Det er akkurat stort nok for min del, i hvert fall. Jeg er glad i å lage mat. Det er jeg. Glad i å bruke ferske råvarer og lage mat fra bunnen. Hva er det absolutt ikke vil ha? Det tror jeg måtte vært noe sånn valkjøtt eller noe sånt. Det har jeg smakt én gang, og jeg har holdt på å kaste opp. Klokka, ja. Den er jeg egentlig ikke noe særlig glad i. Her må man nesten tenke for å kunne finne ut hvor mye klokka er. Hvilke klokkeslett er vanskeligst? Jeg vil kanskje si 11, for jeg har ikke helt skjønt hva det betyr for noe. Hva er 4 for noe? 4? Nei, nå er jeg ferdig med matte på skolen, så nå... Hvem av medaljen eller titlene betyr mest? Jeg synes det er vanskelig å velge akkurat nå, men de tingene som står her fra OL er jo noe... Ja, OL var jo et stort mål for meg. Den ser sånn ut. Her er soverommet, og her er det ikke veldig ryddig. Lagt frem klesdunger på senga. Det pleier jeg å gjøre hver dag, så at jeg vet hva jeg skal ha på meg gjennom dagen. Til ulike ting. Familien kommer jo på besøk iblant. Så da sover jeg i min faste seng, og så har pappa sin faste seng. Så det er i all hovedsak derfor jeg har to senger her. Noen samler på startnummer, jeg samler på akkrediteringer. Det er et bilde jeg fikk av Nammo i vinter. Jeg synes det sier noe om, eller representerer lagfølelsen og det laget vi er ganske godt. Det er et bilde jeg blir glad av å se på. Når blir 3 til 4? Forhåpentligvis er ikke det så lenge til. Vi trenger jo en fjerde jente som kan være med å utfylle laget i lagkonkurranser og sånn, i hvert fall. Hvor viktig har Maren vært? Jeg tror egentlig Maren er helt avgjørende. For folk som kanskje ikke har drevet med skihopp tidligere, men oppdager det fordi Maren gjør det så godt bra. Det tror jeg er viktig for hoppsport. Så har vi bare. Nå har jeg akkurat vasket de klær, så da har jeg hengt opp det sitt helt. Så ja, må jo sørge for at man ikke går til. Det er vondt å sitte her og trenger hjelp når man bor alene. Jeg har et lite... Slitasjeproblem med sofaen her. Jeg har blitt sånn grop nedi her. Så den er litt sånn ubehagelig å sitte i. Sittelig grop her, rett og slett. Utslitt sofa på 7 år, det er ikke helt bra.